Omvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 3, stokastiske variabler, forventningsverdi og varians, og ser på funksjoner av stokastiske variabler. Og vi deler av funksjonene i stokastiske variabler, der vi først ser på et diskret eksempel, og deretter et kontinuerlig eksempel. Poenget med å sammenligne disse der, det er å se likheter og ulikheter, og det kan være litt abstrakt noen av setningene her nå, men vi skal vise et konkret eksempel der vi ser da hvordan det kan anvendes i det praktiske livet. Så vi starter med definisjonen av en funksjon av stokastiske variabler. Altså om vi har en funksjon g som da tar et reelt tall og mapper det inn til et reelt tall, altså fra et reelt tall til et annet reelt tall, og vi har en stokastisk variabel x. Da vil også y, som er da en funksjon av x, være en stokastisk variabel, hvor vi har da at den kumulative sannsynligheten for y, gitt av den g-en, det er da bare å summere og regne ut den sannsynligheten som, for g, som tilfredsstiller den ulikheten her nå. Dette er litt teknisk, men la oss se hva vi hadde. Når vi ser her at det her er altså definisjonen av kumulativ sannsynlighet, så det er da sannsynligheten for at x er stokastisk variabel, stor x er mindre eller lik x, altså vi summerer opp til en viss verdi. Og det vi sier her, om vi da har en annen funksjon, y som er da en funksjon g av x, så kan vi fortsatt summere over x, men med de restriksjonene som g, y lik g av x pålegger oss. Som sagt, dette er litt abstrakt, men vi skal se litt konkret på det, og da tror jeg brikkene vil falle litt mer på plass. Et par kommentarer. En kumulativ fordeling, den beskriver altså sammenhengen mellom g av x og x. Og fordelen med dette her, at vi slipper å beskrive de to tilfellene for diskret og kontinuerlig stokastiske variabler hver for seg. Så la oss se på et konkret eksempel. Men før det, la oss se på en setning om funksjoner av diskret variabler. Og igjen da, så har vi den funksjonen g som mapper fra et reelt tall til et annet reelt tall, altså at inputen er reell, og så får du da ut også et nytt reelt tall. Og vi har en diskret stokastisk variabel x, og en stokastisk variabel y som er en funksjon av x, som også er en stokastisk variabel, hvor vi ser da at det å da regne ut den punktsannsynligheten for y, det er samme som å regne ut punktsannsynligheten for x, men med de x-ene som g setter restriksjoner på. Altså, vi har en punktsannsynlighet for y, men vi da skal summere her over x, men over de restriksjonene som g av x pålegger oss. Igjen, dette var litt abstrakt, men vi skal se på konkrete eksempler. Altså, det er en sammenheng mellom x og y, der y er en funksjon av x. Så vi starter her med utfallsrommet. U1, U2 og U3, det er mappet da, inn i, på den reelle tallinjen til x1, x2, x3, si. Og det er da en sammenheng mellom x1 og y, beskrevet av g av x, som gjør at vi kommer oss herifra, om du vil, med x-variabel, og over her til y-variabel. Og den overgangen derifra til dit, den beskrives da av den g av x-en her, altså y eller g av x. Så dette her er altså en visualisering av sammenhengene fra vi starter med utfallsrommet, som da mapper fra utfallsrommet og over til reelle tallinje, og som igjen mapper over i tredje steg over til variabelen y. Og den siste mappingen beskrives da av g av x. Dette her er en visualisering av det i det diskrete tilfellet, og det er litt abstrakt, men nå skal vi se på et eksempel hentet fra økonomi om inntekt og resultat. Vi ser på resultatet, og selv om vi ikke er økonomer, så vet vi at resultat R av x da, det er da inntekt minus kostnad. Og vi kan se på inntekten her som P
pris ganger antall enheter som vi selger da, av noen enhet av et produkt. Så inntekten her er altså den der, prisen P ganger antall produkter vi selger. Og kostnaden, den er da kostnaden per produkt ganger antall produkt vi produserer og selger. Det betyr, jeg ser at vi har en X der, og en X der som er en felles faktor, og vi setter den felles faktoren sånn, slik at da har vi fått et uttrykk for resultatet. Så dette her er bare noe vi nå skriver opp før vi begynner på oppgaven. Og der vi ser da at X-en i vårt tilfelle er antall salg per dag, kan det for eksempel være, og la oss si at prisen på produktet er 100 kroner, og at kostnaden å produsere det er 70 kroner. La oss bare si det. Vi har nå også en punktsannsynlighet i det diskrete tilfellet. Synlighet. Og utifra det så vet vi at vi er altså i det diskrete tilfellet. Så for de diskrete, tellbare x-verdiene vi kan ha, 0, 5, 10, 15, 20, 35, 25 og 30, så ser vi at det er de vi antar at det kan være at det er salget, da, bare for å forenkle litt. Og sannsynligheten for at vi selger 0 er 5%, sannsynligheten for at vi selger 5 produkt er 15 og så videre, og da er dette her fordelingen. Det vi kan gjøre om vi vil, det er bare å teste at summere over x, f av x, sånn som dette her, at det må jo summeres opp til 1. Det kan dere teste selv om dere vil. Så, oppgave A. Regn ut sannsynligheten for at resultatet blir mindre enn 330 kroner per dag. Da ser vi at vi bruker da den resultatfunksjonen her som vi hadde innledningsvis i oppgaven, og som var oppgitt i oppgaven. Og der ser dere hvordan vi trenger den informasjonen som er oppgitt for å kunne løse en oppgave. For da vet vi at resultatet som funksjonen av X er pris minus kostnad ganger antall produkter. Så det vi skal finne her er altså en sannsynlighet P for at resultatet R av X er mindre enn 330 kroner. Så det vi har gjort her, og det er på en måte det vi bruker å kalle for voksen matte, det er at vi oversetter fra tekst til matematikk, sånn som dette her. Og den overgangen der, og det steget der, er litt vanskelig. Så bare det å skjønne hva oppgaven spør om, er faktisk et stort steg. Så setter vi da inn da den her nå, inn dit nå, fordi at det er da resultatet. Vi setter inn hit, og da må vi da bruke det som sagt som var oppgitt i oppgaven. Så ser vi at det vi har gjort her er rett og slett å dele på P minus C, P minus C på begge sider. Og nå manipulerer vi inne i parentesene. Hvorfor gjør vi det her? Jo, fordi at vi skal regne ut denne karen her, og da må vi få X alene. Det er poenget. Og derfor så deler vi som sagt på P minus C på venstre siden, og da må vi dele på P minus C på høyre. For da kan vi sette en parentes rundt den og stryke den mot den, siden det er ganging. Og det vi står igjen med da, er som vi ser her, x alene på venstre sida. Og da kan vi da sette inn tallene, fordi at vi har da at prisen var 100 kroner, og kostnaden var 70, så vi setter de tallene inn her. Men igjen, legg merke til, vi venter og heller igjen med å legge inn tall. Vi tar først bokstaver, og deretter tall. Men når vi setter inn tallene, så blir det den der 30, og den der da blir x er mindre enn lik 11, og da på en måte har vi konvertert oss til x-verden. Og når vi gjør det, så vet vi at ja, men da har vi jo punktsannsynligheten her. Punktsannsynlighet. Den var jo oppgitt i dette diskrete tilfellet som vi nå ser på. Og hvis vi da x-en vår, antall salg, skal være mindre enn 11, og vi har dem, da ser vi at 0 er mindre enn 11, 5 er mindre enn 11, og 10 er mindre enn 11. Så vi må summere disse tre karene der. 0, 5 og 10. Så det betyr vi har da f av 0, f av 5 og f av 10. Og da bare setter vi inn tall. Den ene er 5%, den andre er 15, og den andre er 30%. Sett de tallene inn og får
50%. Og det var det oppgaven spurte om, nemlig sannsynligheten for at resultatet blir mindre enn 300 kroner en gitt dag, er 50%. Legg merke til et par ting før vi går videre. Når vi skal se på tolkninga her nå, så får vi det nesten gratis, fordi at vi kan bare se her. Sannsynligheten for resultatet blir mindre enn 30% en gitt dag, er 50%. Så jeg bruker nesten bare spørsmålsformuleringen fra oppgaven til å svare på spørsmålet om å få den one-liner-tolkningen her nå. Selv om det ikke var spurt om det her, det stod bare at vi skulle regne ut denne, så la jeg til likevel denne setningen for at vi skal se hvordan det er med tolkningen. Så en ting til. Hva var dette her med det litt abstrakte teoremet vi så på? Jo, vi ser da at vi har nå konvertert oss fra den R av x-verden over til en ren x-verden her nå, slik at vi bare kan lese ut fra punktsannsynlighetstabellen som var oppgitt i oppgaven, hva den aktuelle sannsynligheten som vi skal regne ut er. Så det er det som er poenget her, at vi kan sette sammen en funksjon i dette tilfellet, da, R av x, inn her, og så bare ser vi på de restrikterte x-verdiene, i dette tilfellet 0, 5 og 10, som oppfyller da den ligningen, eller oppfyller da den ulikheten i dette tilfellet. Så vi har gått fra R-verden og over til en ren x-verden, for det er der vi har sannsynlighetstettheten vår. Sannsynlighetstettheten vår er oppgitt i x-variabel. Og da ser vi at for at den der skal være oppfylt, så er det, må vi se på bare tre av de første, og da blir summen en halv. Så det vi har gjort her egentlig er å bruke det litt abstrakte teoremet som vi hadde innledningsvis i denne videoen her, kanskje uten å tenke på det, men teorien bak det vi har gjort her, da henviser vi til den setningen. Dette var et diskret tilfelle, og vi fortsetter litt med det og spør flere spørsmål. Anta at prisen varierer med etterspørselen i henhold til denne lineære funksjonen, hvor x er da antall salg per dag, sånn som før. Hva blir uttrykket for resultatet? Nå ser vi at nå spør vi etter et uttrykk, så nå skal vi ha en deloppgave der vi skal finne et uttrykk for resultatet. Så det oppgaven spør etter er R av x, resultatet, som igjen er inntekt minus kostnad. Som vanlig så er det pris gange antall solgte enheter per dag, minus kostnad gange antall enheter per dag. Men nå ser vi at prisen selv er avhengig av hvor mange enheter vi selger. Slik at vi setter nå bare inn for prisen her, altså 200 minus 5x. Og når vi gjør det, setter den inn her nå. Så setter vi altså den ene inn i den andre for å se hva slags ny ligning vi nå får. Og da ser vi her at vi må bruke pilmetoden som vi lærte om i matte, eller den distributive lov. Og da får vi her følgende andre gradsligning. Og da har vi faktisk funnet det uttrykket som vi spør om. For det at, legg merke til hva oppgaven spør om, de spør om bare et uttrykk. Så det er viktig å svare på det oppgaven spør etter. For nå måtte brygger vi opp og legger opp serveren til at vi skal gjøre en litt større oppgave, så vi deler det inn i mindre oppgaver. Så det uttrykket her vil vi da naturlig nok kunne trenge i den påfølgende deloppgaven. C. Hva er sannsynligheten for at resultatet blir større enn 600 kroner på en gitt dag? Jo, løsningen på det, da må vi forstå først hva oppgaven spør om. Vi har da resultatet fra forrige oppgave, den trenger vi jo. Det er jo den vi, derfor vi gjorde forrige deloppgave, for vi trenger den her. Og da blir jo en sannsynlighet P for at resultatet R blir større enn 600. Så her ser vi større, og vi ser den 600, den står der. Så atter en gang, dette er det å tolke fra tekst til matte. Det er et eget, nesten en egen kunst som er viktig å beherske, og da for å, i dette tilfellet for å kunne forstå hva vi spør etter. Så ser vi her at når vi setter inn det her inn dit nå, og så setter vi den på andre siden,
så får vi en andregradsligning, og den kan konverteres over til dette. Og hvordan i all verden gjør vi det? Jo, dette her er et statistikkurs og ikke et mattekurs, derfor så vil jeg bare vise dere det ved å se på grafen. La oss se hvordan den grafen til resultatet ser ut. Jo, så hvis vi her på y-aksen plotter resultatet som funksjon av x, antall enheter solgt per dag, så ser vi at dette her er da en andregradsfunksjon, og det er en negativ fortegn der, så det er da en sadface, sånn som dette her nå. Og da ser vi at hvis vi skal ha et resultat som er større enn 600 kroner, ja, men der ser vi at resultatet er 600 kroner, så da tar vi bare og lager en strek på 600 kroner, og det sier at hvis det skal være større, så er det større i dette området. Da har vi et resultat som er større enn 600 kroner. Altså hvis vi ligger mellom x lik 6 og x lik 20. Så hvis vi selger mellom 6 og 20 enheter per dag av den aktuelle varen, altså x lik mellom 6 og 20, da ser vi at vi har muligheten til å selge, at resultatet blir større enn 600 kroner. Så her kan det gjøres en del matematikk bak, men vi har bare henvist til den figuren her, for dette her er som sagt et statistikkurs og ikke et matematikkurs. Så ser dere, ja, men nå har vi kommet over til x-verden, og det er det som er poenget, og nå har vi brukt, bevisst eller ubevisst da, kan du si, nå har vi brukt den læresetningen som vi hadde innledningsvis i denne videoen her nå. For nå har vi gått fra en litt komplisert r av x-funksjon, som igjen der prisen igjen har vært en funksjon, så vi måtte gjøre en del algebra. Og så har vi fått bare en ren x, der vi har fått x alene, altså konvertert og restriktert x-ene, slik at som det kravet r av x større eller lik 600 kroner pålegger oss. Så det kravet at r av x større enn 600 kroner pålegger oss, er i x-verden, tilsvarer i x-verden, at antall solgte enheter per dag, x, må ligge mellom 6 og 20. Større enn 6, større eller lik 6, eller større eller lik 20. Så hvis vi er mellom der et sted, da får vi et resultat som er 600 kroner eller mer. Så det er derifra til dit, er på en måte de læresetninger som vi har brukt, og det er dem vi henviser til her nå. For da ser dere at da det som er da mellom 6 og 20, det er jo da 10, 15 og 20 er det som ligger mellom, mellom den her nå. Så da plukker vi ut i x-verden, om du sier, eller for x-variabel, når vi har den x alene, de x-ene da som den restriksjonen her pålegger oss, som tilsvarer da at vi må være mellom 6 og 20. Og da er det disse tre karene der, der, og der vi må da summere. Summerer dem, så får vi 3, 2, 0,3, 0,2 og 0,15. Summerer dem og får 0,65. Med andre ord, sannsynligheten for at resultatet blir større enn 600 kroner enn gitt dag, er 65%. Og selv om oppgaven bare spurte her om sannsynligheten for å sannsynligheten, så var er det der nok? Men jeg vil likevel ha en sånn one-liner på slutten som forklarer hva det her 0,65 betyr. Og hva det betyr, det er jo da, kan vi nesten da bare se på spørsmålet i oppgaven og formulere tolkninger basert på det. Altså, sannsynligheten for resultatet blir større enn 600 kroner, 600 kroner eller større enn gitt dag, er 65%. Anta nå, og nå snur vi på det, at vi har et uniform, men nå kontinuerlig, og det er en dramatisk endring nå, for nå har vi gått fra diskret, hakket det om du vil, jamfør det vi sa tidligere om klinkekula med rebøtte kontra vann i rebøtte, og nå går vi til vann i rebøtte, der vi snakker om sannsynlighetstettheten, og har en kontinuerlig tetthetsfunksjon, og en uniform sånn. Det betyr at den er konstant, det er den samme for alle x, men vi kan ha hvilken verdier som x som helst, ikke et tellbart antall. Vi kan ha hvilken som helst verdier, men for alle de x-verdiene så er det konstant lik en tredjedel. Og x-en her er da antall solgte enheter, må da være mellom 0 og 30, da er gyldighetsområdet til den da litt enkle matematiske modellen som vi har her.
Da kan vi spørre spørsmålet. Hva er nå sannsynligheten for resultatet blir større enn 600 kroner enn gitt da, når vi nå har kontinuerlig? Jo, da starter vi som før. Vi bruker akkurat det samme uttrykket, at resultatet skal være større enn 600 kroner, og da konverterer vi over til ekstraverden der vi får en andregradsligning, for vi setter inn for resultatet, sånn som vi gjorde sist gang, og akkurat sånn som sist gang, x-en må ligge mellom 6 og 20 enheter per dag. Det tilsvarer at vi har en resultat som er større enn 600 kroner. Så langt er det akkurat det samme. Men nå kommer forskjellen. Jeg må nå integrere fra start til slutt. Her skal det være 20 da. Fra 6 til 20 over den kontinuerlige uniforme sannsynlighetstettheten. Så det her er på en måte det vi kaller en sannsynlighetstetthet, eller ikke sannsynlighetstetthet. Og den sannsynlighetstettheten der, da kan vi da integrere den der, og få et svar. Men før det, en liten ting. Dette her er det diskrete tilfellet, og jeg vil ta frem det diskrete tilfellet nå for å se på likheten. Jeg skal skrive det faktisk i rødt for å si at dette her er da diskret. Og det her er da det diskret sannsynlighet tilfellet, der vi har punktsannsynlighet. Da ser du at dette uttrykket og dette uttrykket er det samme for begge tilfellene. Samme for begge tilfeller. Men forskjellen er at i det diskrete tilfellet her, så kan vi skrive det sånn som dette her, der x er da over x sånn som dette her, under restriksjonene, slik at y, her ser det som en g, og det, y er lik da i tilfellet r av x her nå, av f av x sånn som dette. Så her har vi en sum, mens her har vi et integral her nå, og det er forskjellen. Så det her har vi et integral i det kontinuerlige tilfellet. Mens her har vi en sum i det diskrete tilfellet. Så det er forskjellen. Her er bare en sum, altså vi plusser mellom med de riktige verdiene. Mens her da tar vi og integrerer over de riktige verdiene fra 6 til 20 i dette tilfellet. Og når vi gjør det, da er den her konstant, så det blir bare 20 minus 30, sånn som dette her. 20 der. Og når vi får det, så får vi 7 delt på 15, som er det samme som 46. Med andre ord, sannsynligheten for at resultatet blir større enn 600 kroner enn gitt dag, større eller lik 600 kroner, er da lik 46,67%. Igjen, vi har brukt det teoremet, eller den læresetningen som vi hadde innledningsvis i den boka her, i den videoen her, der vi ser at den summen erstattes med en integral når vi går fra diskret til kontinuerlig. Ellers så er det det samme, men vi ser at vi får også litt forskjellige svar, fordi at de matematiske modellene er litt forskjellige. Så det er ikke så unaturlig. Hva er sannsynligheten for at vi taper penger en nytt dag? Det er interessant å se. For det er et spørsmål som økonomer er interessert i. Jo, la oss se på løsningen. At du taper penger, det betyr jo at resultatet er negativt. Og her ser du igjen det å konvertere fra tekst til matte. Det er litt vanskelig. Men å tape penger, det betyr at resultatet er negativt, er mindre enn null. Så det vanskelige, en del av vanskelighetsgraden med denne oppgaven her er altså en konvertering fra tekst til matte. Nå ser jeg igjen den samme figuren i plottet resultatet x her. Det er da y er lik resultatet av x som dette, som funksjon av x da x er salget. Og at hvis du har et veldig stort salg, så får du også veldig store kostnader da, i forbindelse med denne modellen her. Og derfor så blir altså da grafen sånn som dette her en parabel, og
Den er da negativ her nå, ser du, så den går sånn som vist på figuren. Men vi også husker det at x-en måtte være mellom 0 og 30, slik at vi kan bare se bort ifra at vi selger ikke minus 5 enheter om dagen, så det kan vi bare droppe. Vi er på det positive, vi er altså i første kvadrant, eller første og fjerde kvadrant. Og jeg ser at hvis vi taper penger, at den her er negativ, så betyr det at jo, men der er det negativt, for her er det negativt. Altså fra det punktet her, som er da lik 26, og til 30. Det er det vi ser nå, at fra 26 og opp til 30, for det var jo begrensningen på modellen vår, det så vi innledningsvis i denne oppgaven her. Så i dette området her, fra 26 til 30, der er i det området her, skal vi si det sånn, der ja, sånn, i dette området, for x, element i da 20, eller det blir faktisk da sånn som dette, mellom 26 og 30, tapes penger. Penger, for da er r av x negativ. Det ser vi jo her, det er negativt, da er det minus 250 kroner. Så du ser at r av x da, det er den der, resultatet, det er negativt for x mellom, hvis vi selger mellom 26 og 30 enheter. Ja, men da, det betyr at det er samme som vi er mellom 26 og 30 enheter, sånn som vi ser her nå. Ja, men da må vi integrere fra 26 til 30. Og igjen da, så dette her er en konstant, vi kan sette den ut. Og det da blir 30 minus 26, som totalt sett da blir 2 delt på 15, som er da lik 13%. Så sannsynligheten for at vi taper pengene gitt da, er da 13%, sånn som dette. Atter en gang, vi har brukt da læresetninga fra den tidligere delen av videoen her nå, atter en gang, for å konvertere da over fra r av x og over til en ren x. For når vi er over i en ren x-verden, for x alene, da er det vi kan begynne å gjøre et integral, eller da er det også i diskret tilfelle, vi kan begynne å gjøre en summasjon når vi har en sum. Så, la oss ta en oppsummering. Funksjonen av stokastiske variabler, når vi har da den kumulative sannsynligheten i y-verden, om du vil, altså at vi har en restriksjon, sammenheng mellom y og x beskrevet g av x, så er det bare å sette g av x inn her i argumentet i sannsynligheten, og regne å få x alene. Her må vi gjøre litt algebra, men det her er da definisjonen på kumulativ sannsynlighet. Og da viste vi de eksemplene her nå, hvordan vi da skal finne en ren, få x alene der nå, slik at vi da kan regne ut det vi ønsker. Vi hadde da et diskret eksempel, og der så vi at vi får da en sum når vi skal regne ut et eller annet som vi blir spurt om. Og når vi hadde også et kontinuerlig eksempel. Poenget her er at vi har da en integrasjon i stedet for en sum. Så her har vi en sum, et diskret, men siden kontinuerlig så har vi integral. Det er den fundamentale forskjellen mellom diskret og kontinuerlige tilfeller i det eksempel som vi har sett på.